Nå er vi endelig fremme her i Sverige på Elmia. Rigger opp campen vår. Og så er det teknisk med bilen. Ser ut som at været er med oss. Så er det maksimum attack hele helgen. Hejsan! Ja, Jag hade lamporna. det har vi. Går det bra? Ja. Ja. Bilen kjører show. Ja, kör bara. Ja. Ja, kjører sammen. Vinn. Nej, inte 123, nej. Var det kult det? Ja, säkert, men nej. Jag ska vara 2 meter från muren. Det er bra. Snakkes. Hej. Hei. Hur går det? Veldig bra med deg også. Jättebra. Ja. Gratulerar. Takk. Det är jättebra jobbat. Ja, det er moro. Visst är det? Ja. Vad säger, vad heter han nu, den här Baldur? Vad säger han då? Altså, det er kjempebra at vi kan utvikle, og dere kan utvikle, og at vi kan konkurrere litt imot hverandre og dra diesel til next level. Ja. Ikke sant? Veldig moro. Visst är det? Ja. Det tycker jag. Ja. Vi har rigget opp, bilen er gjennomgått. Banen ser sinnssykt bra ut. Dette blir årets første test av bilen, så dette blir dritmoro. Nå har vi vært med noen førermøte, kikket på banen, pratet med dommerne. Så det her ser dritbra ut. Nå er vi sinnssykt klare og sinnssykt spente på om, eller hvordan motoren funker og hvordan det blir å kjøre. Det brenner! Da har vi kjørt første passet, kjørte første svingen, og så i andre svingen, i langsvingen, kan vi jo begynne å kalle det, så har vi plassering på det. Der datt en av silikonslangene imellom turbanen og data, så jeg mistet alt avtrykk. Da gikk det veldig dårlig og røyk sikkert ganske svart, og så tok det fyr foran der. Vi har noen sånne nye napper. Jeg må avbryte livesendingen litt. Ja. Som André sa, det er vann og metanolen som har sprutet bakover. Og så er det tatt fyr bak. For det sprutet jo rett inn i det røret. Det var ikke noen svarte flammer. Det kan hende. For det er så mye vann metanol. Ja, det er helt tørt bak der. Det er så deilig. Jeg startet når vi hadde teknisk. Så klaget han på noe rør, og så sier jeg at diesel brenner jo ikke uansett. Og så er det første pass, og da har vi begynt. Nei, så ja, det tok fyr da. Og da fikk vi antageligvis lite ofor. Det var den slangen, silikonslangen hoppet imellom turbanen, og der har vi også vann og metanol som spretter inn. Og da blåser det rett på eksosen når det er åpent. Vannet fordamper med en gang og metanol tar fyr. Men ikke noe farlig. Det var kjempelett å slokke. Nå vil vi bare kjappe oss på det samme. Kanskje vi rekker ett treningspass til.
skulle kjørt en gang til. Høytrykkspumpe-drevet til dieselpumpa nok ødelagt. Knekte tenner. Så da får vi se. Framkedjan hoppar. Ja. Du kan se det litt mer Det her. ryker. Har du det? Ja. Drevet ryker. Nå har de plukket ut drev. Ser jo helt nytt ut. Og strammer fra reservemotoren, så den har jo bare gått 1 dag. Så da får vi få putta de i. Og så neste dag blir kvalifisering klokka 4. Så vi har ikke fått trena så mye og testa så mye, men vi bare krøsser fingrene for at det holder helt inn, og at vi får kjørt i morgen også. Nå har vi vært på førermøte, så nå er vi snart klare for kval. Bare få sammen motoren. De har satt i nytt drev til dieselpumpa. Og så freser vi opp hølet til injektorene og legger inn nye kobberskiver der sånn. Håper at ikke det lekker. Så er vi klare. Da er bilen fiksa. Ser ut til å funke bra, så nå er det kval. Og bare krøsse fingrene for at det funker. Vi har ikke fått så mye trening, men jeg tenker det går. Diesel, skal injektorene, skal jeg kjøre liv. Kan jeg få 5 minutter og komme bakerst? Kör inga 5 minuter, du kan backa lite. Så frågar man det. Du får det, du får skjuta i första rundan. Och i andra rundan, jag kan inte starta så. Sen hele teamet vårt, det lekker jo som en ikke helt drit. Det var helt forferdelig. Den verste kjøringen jeg noen gang har gjort, antageligvis. Så vi får se da når lista kommer ut, men jeg tviler veldig sterkt på at vi går videre. Sånn går det. Da er dag 1 på Elmi over. Vi har hatt en del småproblemer. Et drev til dieselpumpa som begynte å hoppe over. Det fiksa vi jo, og diesellekkasje har vi hatt. Det har jo også vært veldig lite trening, og med de problemene så har vi fått ekstremt lite trening. Så vi har jo kun vært på banen da de 3 gangene. Og så da var det kval, rett i kval. Kjørte opp, og så begynte å lekke diesel. Og det så du jo på startplata, og da fikk jeg jo ikke kjøre. Og da er det kun andre run jeg fikk lov til å kjøre, og det gikk ikke så veldig bra.
Jeg måtte jo satse alt, så jeg hadde veldig høy hastighet inn i første sving, og da ble det en korrigering. Etter det så er det helt ok, men det var mye kjøring med brems. Bånn gass og brems for å komme ut i zonene. Og det trekker jo selvfølgelig på, så det er veldig kjedelig, og det er et ganske høyt nivå her. Så vi endte opp på 19. plass på kvalifiseringen, og det er jo kun topp 16 som går videre av alle som er her. Så i morgen blir det ikke noe kjøring, så da får vi litt tid til å gå inn i halvånd og kikke, og så er det litt kjøring igjen på sanden. Ja, da er vi klare. Nå har vi tettet en olje kanskje, og så skal vi på påskebrennet. Det er show burnout-konkurranse bak her, som alle kan melde seg på, både vi som kjører drifting og vanlige veibiler. Så det blir moro. Da får vi kjørt litt. Nå blir det helt rått! Nå blir det show! Nå er det riktig! Rullar ut efter att ha bjudit på en av kvällens stora shower här. Da fikk vi kjørt litt. Det var jo selvfølgelig helt sinnssykt glatt. Det ble jo ikke noe røyk, ikke noe show, ingenting. Så jeg hadde fjerdegir ut på der, rundt. Så er det nok en silikonslange. Vi har jo ekstra kjøling på blokka. Enten som har smeltet eller som har hoppet av. Så da ble det tomt for vann. Da er helgen her på Elmia. Påskesladden over. Har vært en sinnssykt rå helg. Litt trøblete. Men alt i alt så har det vært bra. Første test av bilen. Sinnssykt rå motormessig. Ekstremt responsiv etter Baldur og Tunan. Så det her blir en helt sinnssykt rå sesong. Det er jeg helt overbevist om. Så neste nå er det show hos en av sponsorene våre, Asbjørn Næss. Så det gleder vi oss til.